Ost, ja. Stadig bedre, både i utvalg og kvalitet. Norsk ost har virkelig mye godt å by på. Gammalost, vår nasjonaldelikatesse. Den magreste av alle ostene. Noe å huske på når slankedietten skal settes opp. Riktig modnet gammalost er lekker og skarp i smaken. Delikat gyllenbrun i fargen, og konsistensen myk og fin. En ost til, en glede mer.